Ok, god dag alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til en ny Fortnite-video på kanalen. Jeg har testet ut en god del utfordringer, jeg skal ikke slippe det, men i dag skal jeg ta en helt vanlig gammeldags solomatch, det som vi selvfølgelig elsker mest. Jeg har spilt som en galing siste gang sist jeg recordet Fortnite, så det begynner virkelig å sitte i fingrene nå, altså. Så jeg gleder meg utrolig masse, jeg håper virkelig du også gjør det. Hvis du gjør det, husk å ta og smekke igjen den tommel opp. Sånn du finner under videoen, ta gjerne og gjør det, så blir jeg superglad. Ok, så hjertelig velkommen til partybussen alle sammen. Men jeg må bare si, beklager amigos, jeg gidder ikke å være her. Jeg beiler ass, for nå skal jeg nedover til Loot Lake. Jeg skal ta og teste ut litt nye plasser å dra til gangen her. Jeg bruker som alltid at Mountain eller Dust Depot eller whatsoever. Men i dag skal jeg ta og dra att med Loot Lake, for her bruker det å være en god del loot. Så her var ikke veldig mye spennende, men det var selvfølgelig på taket. Her var en tactical shotgun. Alright, skal vi se, kan vi skyte? Ja, ja, det kan vi, men skader ikke noe mye da. I det hele tatt, ett topp liksom. Og så enda en tactical, nydelig. Alright, skal vi se, var en kiste eller? Var en kiste? Hello? Åh, panasja, nydelig. Der vet du, og en rifle, deilig. Ei, se på det her da. Se på det her da, 100% HP, vi har grønn AR, og vi har grønn tactical shotgun. Skal vi se nå, jeg vet at det var en kiss som landet oppi her nå. Åh, nå kommer han videre, kommer han ut nå. Kom igjen da, han går jo på siden av luringen her. Men jeg har en utfordrer også, som jeg ikke traff i det hele tatt. Åh, fy flate at det går an. At det virkelig kan ta bom så ekstremt masse som jeg gjorde der. Skal vi se? Er du med eller? Der ja, herlig, fikk jeg ta den. Jeg visste han kom til å bevege seg. Vekk i alle fall. Kom igjen da. Bli litt mer akkurat da. Ok, så han er grep å fight altså. Han er veldig, veldig grep å fight. Det er morsomt å se. Det er veldig, veldig artig å se på. Bare kom her, kompis. Bare kom. Der vet du, herlig. Så vi tar den ut med en eneste gang. Ok, men vi må samle wood. Skal vi komme oss over hit, så må vi ha wood. Skal vi se om du hadde noe bra, eller? Du hadde jo... Oi, se på det her. Assault rifle og hele pakka. Og ikke nok med det, du har fått et skild også. Deilig! Ok, men vi har i alle fall luta første person allerede nå. Det er kjempebra. Nå skal vi ta og gå over til den andre. Han har spawnet meg rett at med her, så jeg regner med at han her har ikke veldig masse. Og det hadde han ikke. Hadde litt sånn små snacks egentlig. Litt mer ammunisjon. Det er kjempebra. Vi har ikke noe mye i det hele tatt. Så det er egentlig ganske farlig. Skulle jeg gjerne hatt mer. Hvordan i alle dager klarte jeg å ta han der så langt unna? Fy flate, men bare riffla mi. Herregud, som er fokusert. Og så det var ikke en måte på hvor mye jeg fokuserte her heller. Alright, ok, vi har ett skudd igjen. Det er ikke noe vits å ha heller en gang heller. Det kommer ikke nytte. Ut av ammunisjonen på den der også. Vi har bare en shotgun som er min eneste alternativ. Og så lenge vi ikke har noen lurebasser som er rundt her nå, så er jeg vel egentlig så også ganske good. Han her fyren er vel ganske sterkt. Han hadde den sniperen som jeg liker best. Men jeg synes det er litt vanskelig å bruke egentlig, på grunn av bullet dropsene, og at den liksom ikke går direkte med eneste gang. For jeg er jo vant med at sniperen går direkte. Liksom, en gang der vil du liksom... Her var du siktet, det treffet du. Jeg skal ta litt tid før den kommer frem, men der vet du, oi, herregud, hele veien fra derifra, eller borti her, så traff jeg. Det er sjukt langt, ass. Det er faktisk heftig langt, da. Ok, det er sånn, folkens, jeg er sånn. Bang! Der, ja. Oi, vi tok en. Det der var et veldig, veldig rast kill. Å, fy flate. Jeg så også en luribass borti her, en liten luritass. Men hvordan har det vært da? Det er jeg litt usikker på. Men vi tok og eliminatet han som er på toppen der. Kjempebra. For en ting som jeg har veldig lyst på, det er mer skudd til han her. Forferdelig er han, altså. Min Assault Rifle har jeg lyst på mer skudd til. Jeg trenger kulene, ass! Jeg trenger dem! En lilla ennå. Nei, ok, det var en bolt, da. Nei, jeg hadde jo ikke noe av det hele tatt, denne fyren her. Jeg skjønner godt at det var. Ammunisjon. Er ikke til å se det her. Nei. Åh, fy flate, hva skjedde med huset da?
Hvor slikt det var. Ok, men for å si det sånn her da, hvis det i alle fall skjer at noen skyter oss fra en veldig lang distanse, så skal vi bare gjøre det fort og gærlig. Enkeltrett, bare sette opp en bitteliten base, vent til de kommer og rusher oss. Jeg har masse materiale, og det er det egentlig som kan redde meg inn her nå, siden jeg ikke har noen kula på den her forferdelige assault-rifleen min. Ja, sånn plager meg nå inn i granskeven nå. Skal vi se? Nei, ikke noe heller. Alright, ok, men nå står jeg her på en plass hvor det er egentlig veldig stor mulighet for at det kan komme andre spillere. Jeg er veldig sikker på at det kommer til å komme en eller annen spiller enten fra dalen her eller borti her. Det er jeg veldig, veldig sikker på. Jeg er innenfor. Det er kjempebra. Jeg skal bare ta og se om jeg finner et fint plass. Ei, ei, ei! Hvor kom det der fra? Det kom fra under der, ikke sant? Det kom fra der. Jeg traff en. Nydelig. Pike det en gang til, og så tar jeg deg med en gang. Kom igjen da, pike en gang til. Det der var dropen, kompis. Det der var dropen. Nå kommer zoen oss, nå må du bare bite liksom det sure eplet. Kom igjen da, kom igjen da. Det skal sies, men nå kommer stormen, kompis. Nå må du springe. Hihihi. Sånn. Bygget opp her. Du er inne i sånn, kompis. Beklager. Og nå vet du, nå begynner det å bli litt morsomt der. Ikke sant? Ja. Kom igjen da! Åh, det var så nærme. Oi, sniped! What? Han døva? Hvor? Hvorfra? Hvorfra? Oh, shit, ass! Vi har en til. Vi har en til her. Oh, god damn! Åh, det er jo deilig, da. Det er jo faktisk ganske deilig, også. Herlig. Så lenge han ikke får øye på meg nå, så er egentlig også good. Vi er... Ok, vi må vel få bevege oss også der, ass. Vi kan ikke stå og sope og være igjen. Det kan vi ikke. Plukk opp det som er nødvendig, plukk opp det som er nødvendig, alt det her er nødvendig, nydelig, ok, det var ikke så veldig mye bedre her, kjempebra. Hadde en skudd, han hadde skudd, ah, deilig. Ok, yes, good to go, good to go, good to go, good to go, nydelig. Nå skal vi inn i sirkelen, vi skal inn i sirkelen nå, så skal vi ta oss og lage oss om din base. Nå fikk vi endelig skudd til Arno, herlig, det er 9 stykker igjen, det er ikke så veldig mange, det er faktisk veldig få. Så der skyggeltrenner for det var basen hans var. Skal vi se her nå om det var en eller annen plass, en luring her. Det er det ikke, sjekker bare her for sikkert skyld. Her er den siste annetasjen, ok, den gidder jeg ta nå. Den gidder jeg ikke ta. Vi har veldig fin utsikt her da, skal vi se. Der har jeg, ok, care package er borte der. Den er fin. Ellers så er jeg superkeen på å komme på andre siden her nå. Så jeg bare tar og bygger en bru over her. Skyter meg av meg nå. Så blir jeg egentlig... Lettere sagt, ganske provosert. Ganske så sur. Men nå er han ikke. Heldigvis. Dette skal gå så bra. Så min strategi nå er egentlig bare å prøve å vise meg litt fram til fienden. Så hvis de ser meg, så får de til å prøve å skyde et skudd også. Kanskje de lykkes, kanskje de ikke lykkes. Det er det som alltid er spennende å se. Skal vi se, jeg skal ikke stå for lenge her egentlig. Det kan ikke jeg gjøre, men da må vi bare gjøre sånn som her. Hva er det? Ey! Hva fikk vi da? Vi kunne bare skyte, eller? Vi kunne bare dritt. Ja, vi fikk ikke noe skryt da for å si det sånn. Det gjorde vi. Men en ting som er veldig bra, det er at det var ikke så veldig mye spennende. Og der vet du, der har vi en påse her nå på. Herlig, har vi en påse nå på der også? Det har vi også. Ja, litt for høyt kanskje. Ei! Ei, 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 ei. Ei, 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 ei. Hvor har vi en? Hvor har vi en? Vi har den her. Der da, nydelig. Rett i hodet. Garantert blir taget av den fyren der. Eller beskyttet på den fyren der. Ok, killet vårt i alle fall. Det var et klinkende, klart, fint headshot også. Rett i blinken. Det er deilig, ass. Bytte den her ut med medkit, skal vi se hvis vi ikke har dem, bytte den ut med medkit, der. Der, ok, nylig, bytte den her ut, det er lett ass, bytte skaren enkelt ut ass.
Sånn, så skal vi ta den der nå, sløpjusen. Herlig. Få 50% på deres skjolde der også, det kan hjelpe oss. Så til ID graver også. Epic. Shotgun, ja takk. Ok, vi beveger oss fort da, vi har 1, 2, og så har vi 3 der. Så hvor er siste mann? Hvor er liksom den siste personen som vi må indikere? Hvor har vi han da? En ting jeg vet i alle fall, at det er at jeg er innenfor. Det vet jeg. Og hva gjør jeg? Jopp, jeg bygger meg på seg. Altså, for å si det sånn da. Dette skal ikke jeg være med på. Ikke i det hele tatt. Om den plassen han skal finne meg, så er det her, ass. Så er det her. I den basen her, så er jeg Fredrik, ass. Så hersker jeg. Nei. Der har vi ham, vet du. Vet du, jeg bør ikke ta han her. Jeg bør egentlig ikke. Det er 3 stykker igjen. Da er de her igjen. Da er det vi som er den siste. Da er det vi. Da vet jeg i alle fall de to siste der. Kom igjen da. Nei, det er liksom rett bort dit da, vet du. 613 skudd der. Altså, det er ingenting å spare på, for å si det sånn. Det er ingenting å spare på. Kom igjen da. Kom igjen da. Står under her, så står og venter. Nei, og så ble jeg tatt ut der. Kødde du? Kødde du? Jeg skulle ta liksom han inne som sto der og ventet. Kødde du? Og så får han så enkelt vinn. Og så får han et så enkelt vinn. Well played, ass. Well played. Fy flate. Spåsje, DM. Grattis, kompis. Den der var rask. Jeg er så glad i å utfordre, men jeg orker ikke. Nei, grattis. Jeg orker ikke. Grattis. Fett. Så artig. Så nærme. Hele tida. Men jeg orker ikke å stå og lage meg base. Jeg vil bare vise meg frem. Jeg vil bare være i fighten. Orket i det der. Nei, men uansett, jeg vil si tusen takk for at du så på den her. Hvis du likte den, så gjerne legger en tommel opp til gjerne også gjør det. Så gjerne å legge en kommentar i kommentarfeltet. Og gjerne å klikke på den abonner-knappen hvis du likte videoen. Så snakkes vi i morgen eller i overmorgen med en ny video. Ha det bra.